Hejsan folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till en ny episod med Horizon Zero Dawn. Vi tror jag ska slåss mot en demon som håller på att bryta sig in här. Jag tror det är det. Vi ska förbereda oss eller ett eller annat. Drep demonen och de fördrevna maskinerna, okej. Jag trodde vi skulle få tid här till att... Oh shit, här kommer det. Vad i all världen är det där för något? Jag trodde vi skulle få tid att... Oh shit! Där är han. En robotdemon, something. Okej, vi är tom för ammo, vi är tom för det mesta. Wow. Och se om vi klarar att... Okej. Jag har misstänkt om att det här inte kommer till att bli så enkelt. Fick vi han i alla fall. Shit. Kanske det kan vara lurt att klära de här först. I don't know. Vi har en del mediciner, men inte sån väldigt mycket. Okej, där har vi han. Okej. Det här... Det syns som det är två platser vi kan träffa honom på. Träffa honom. Okej, han tar mycket liv alltså. Han tar mycket liv av mig. Okej. Syns som vi får en del liv av de dyra där. Det sparte vi lite på. Wow. Nå er han litt sint. Nå har jeg lyst til å teste. Ser ikke ut som han gikk inn i den i det hele tatt. Prøver å lute den her fort. Prøver å lute den her fort. Okej, nu har han en mindre sak där. Wow. Okej, vi har en här. Vi är så att säga helt tom för medicin. Shit, jag är lite stressad nu alltså. Jag har väl lust att finna... Här har vi lite mer. Okej, nu har vi väldigt lite liv igen. Vi är ganska close att ta han då. Vi är ganska close att ta han. Oj, vi har kanske liv här. Fort dig. Okej, vi har inte nog igen. Faktiskt ingenting igen. Kan du bara gå väck ifrån mig? Jag vill inte dö nå. Ja, vi hade en heal till. Vi är så close. Kom igen. Ja, vi fick han. Vi fick han. Nice. Shit. Possess other machines. What's its secret? How'd you do it? Show me. You
did it with this. Huh. It's connecting to my focus. Yes, it does. Åh, utan så vi faktiskt kan overta maskinerna. Det hade varit dritkult. Det hade faktiskt varit dritkult. Aloy, how did you do that? I don't know. What are you doing here? You're a stitcher, not a brave. I came to help defend Mother's Watch. But I never imagined I'd see anything like this. You killed that demon. Pulled its guts from the carcass. The way it controls other machines. I think I figured it out. But I need to test it on a machine. Plenty of striders along the path to the gates of the Embrace, I guess. Exactly. And the gates are where I'll be headed anyway. I need to speak to Varl. I always knew you were different, Aloy, but... But what? I think you're a blessing from All Mother. No matter what Resh says. Thank you, Teb. But I have to go now. I know you do. And my thoughts go with you. Okay. Braves! I want that gate repaired immediately! Okej, snack med du, okej, det värsta ett långt låst upp. Jag ska bara Netflix några som jag alltid glömmer. Ska se vad ligger den här. Så. En söker vid porten. Är det något mer vi bör luta här? Jag tror vi ska ta med oss det vi kan. Vi ska ta och gå in och se lite på vad vi kan uppgradera och sånt då. Det var det egentligen jag hade lust att göra för jag slåss mot demonen. Men det här fick vi inte tid till. Ska se, vi har ju hela 6 poäng här så här kan vi utforska mycket kult. Lite usikker på vad jag ska välja. Det är alltid så vanskligt. Öka hastigheten på helbredelse med medicinpungen. Det kan ju absolut vara något som är bra. Och jag vill den har vi låst upp den. Två förbered för dubbla med sin punkts kapacitet. Okej. Okay. Det är jag syns det är bra. Så när vi slåss mot demoner så var det extremt close på att komma till dö. Ger extra naturresurser och sanke gå till redskap till att bruk. Jag vet inte om den är bait om vi har så mycket bruk för det. Bruk är en till att få tiden till att gå, men så siktar. Den är genial. Den är jag väldigt lust på. Kritisk träff på vår större skada. Jag såg bland annat på en kommentar på en video där någon sa att jag måtte bruka... Ja, jag skulle kunna vara R2, men det var ett kraftigt slag jag kunde slå med. Det har kanske inte testat ut, så det må vi huska att testa nästa gång vi är i Melee Battle. Ska se, vi har 3 poäng igen. What should we do? Tiden går sakta men så siktar under ett hopp eller... What? Oh, ja. Och det är så mycket kult vi kan välja här. Jag tror jag tar den här helt ändå. Det spörs lite vilket terräng vi är i. Men jag tänker det att... Vi tar den här. Och så kommer vi bruka en på den. Det tänker jag är ett gott val. Hållning, vapen. Vi har väl inte några... Fjärn. Urtemiddel som brukar sig helbreda. Urtemiddel som brukar sig till beskyttelse mot elementangrepp. Okej. Okay. Upprätt jobb. Är det bara på vad du menar med det? Det blir upprätt en jobb. Vill du göra den här uppgaven till ditt aktiva uppdrag? Det förstår jag inte helt vad... Oh, ja. Vi kan göra den till en jobb. Det är säkert att visa det på kartet. Eventuellt var vi kan finna det. Det kan hända det är det det går på. Ikke vet jag. Vi ser att jag vill ha hälsomyktur då. Genomplatt 150 hälsa. Uh,
Æren opprette. Ok, vi må bare teste det. Vi må jo bare utforske det her litt. Jeg tror det er et vanvittig stort spill det her. Ok. Så her kan vi crafte ting direkte. Øk størrelse på miksturposen. Øk størrelse på våpentasken. Antrekks. Øk størrelse på ressurs. Holy shit. Jaktbuen. Ok, hvis vi prøver det da. Den kunne vi lage. Det synes jeg vi kan lage det meste av 11 busker. Det er kult. Da vet du hvordan det fungerer. Animasjon. Det har vi også en hurtigmeny på. Reise. Forsyninger for lange reiser. Hurtig reisepakke. Ok. Så det er de pakkene som vi må ha for å kunne bruke den hurtige reisetingen. Rett og slett. Så det vi skal ta oss og tenke på, bein etter kjøtt, og lage noe sånne. Det kan være genialt å ha. Ikke sant? Ok, så det her blir lagt til som jobber rett og slett for å samle opp de der. Det er litt greit da. Det er litt greit. Men ja, vi skal ta oss og komme oss videre. Nå kan vi ikke se det, for nå er det hovedgreiene. Steinbeholdningen er full. Ja, greit. Vi skal ta oss og save. Vi skal ta oss og save. Nei, men heisan du, kan jeg snakke med deg? Handle? Nei, vi skal ikke handle nå. Åh, det er så fint her. Det er så fint. Saftig kjøtt. Hvem er det som skriker på meg her? Jeg ser ingen engang. Jeg vet ikke om vi skal stikke og skaffe de tingene. Det er jo sånn som vi får etter hvert, liksom. Jeg vet ikke om vi ikke ser noe på mappen nå. Nytt oppdrag, ok. Hva mer viser de oss på mappen nå? What more are they showing us? Hva er det da? Ruiner. Alloy, vi er der. Ta sjekk ut det der. Det er noen som skriker på meg her borte. Hei, Geri. What? Vi må sjekke ut hva det der er, folkens. Hallo? Hva driver du med? Rob, can you hear me? Wow. Ok. Det er noen oppe der. Dette må vi sjekke ut, folkens. Dette må vi sjekke ut. Det var faktisk som er her oppe. Ok. Jeg har sikkert gått feil vei nå. Vil jeg tro? Jeg vil jo gjerne komme opp jeg også da. Scrabbling a bit. Der. Det her er sikkert sånn side mission eller et eller annet. Come find me. Hei. Hei, hei. Do you need help? You're the one who survived the proving. Yes, I do need help. 10 years ago, my brother was cast out. His sentence ended, but he didn't come back. His camp was empty and covered in blood. Okay. You said your brother's camp was soaked with blood? The Braves went looking for him and that's what they found. All I can think about is what might have happened.
Is he really dead? Or maybe just wounded? Is he suffering? Does he need help? I can't stand it not knowing. Ja, men vi kan se om vi finner han, vi. Vi skal ta oss og finne han, finne ut hva som skjedde med han, rett og slett. I know how to stay out of sight. I'm faster on my own. If that is how it must be, just find him then. Please. Vi skal gjøre vårt beste. Ok, Ok. Ok, så her har vi hovedoppdraget. Hovedoppdraget. Side, så har vi fått en. Æren der. Opplæringer. Ja. Får vi noe? Vi får jo XP da. Så det er rett og slett et level-system i det her. Ta gjerne og gi en tilbakemelding i kommentarfeltet, folkens, om dere har lyst å se absolutt alt jeg gjør i spillet. Som for eksempel å gjøre små oppdrag som går på jakt og sånne ting, for det er sånne ting som jeg kommer til å gjøre for å være litt bedre rustet. I stedet for bare å kjøre rett på main mission med en gang, så kommer jeg til å på en måte gjøre side mission, og i tillegg gjøre litt sånne jaktoppdrag og sånne ting, så vi får upgrade ting og sånne ting. Så gi igjen tilbake om dere har lyst til å se absolutt alt. Hvis ikke så kan det hende jeg gjør en del sånne ting off-cam, der bare jeg samler litt ting og lager litt nye, ja, bagger for eksempel, og bla bla bla. Skal vi se. Den glemte. Sånn som de ressursoppgavene, eller greiene, da trenger vi jo egentlig ikke å ha aktiv, det er egentlig bare for å finne ut, eller til å finne en jakt over det, hvis vi skal gjøre det fort. Ellers så vil vi jo få en del av det etter hvert. Men ja, vi burde ha fått litt mer håpe her, det burde vi. Ja, litt mer medisin. Men vi skal ta oss og stikke og se om vi finner han karen her, oi. Men jeg har en idé. Ok, vi kan ikke lage det. Jeg har lyst til å snike meg vekk fra det her. Skal se om vi klarer det. Så jeg kommer egentlig til å plukke bare med meg mye ting på veien, så kan vi crafte ting etter hvert. Det virker som det er loot rett og slett overalt her. Og heal oss opp i hvert fall. Der har vi faktisk et dyr. Så hvis vi dreper det. Så får vi noe av det der greiene vi skulle ha. Så det er veldig fine ting å ta etter hvert, synes jeg da. Ressurstasken er full. Det er litt dumt. Det er litt dumt. Vi får ta oss og se hva vi kan gjøre med det. Det er våpen, antrekk, ressurs. Sånn, når vi oppgraderte den, skal vi se om vi får plass. Så kan vi også selvfølgelig... Oh shit, hva er det der for noe? Ok, elektrisk et eller annet greie. Jeg tror vi bare springer, vi springer. Jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø. De der tok vi har slåss mot før. Jeg tror vi klarte å stikke av, jeg. Ska
skal se. Når du vil helbrede deg selv, trykker du på opp for å overføre helse fra medisinpungen til aktiv helse, ja. Men de der potionene som vi hadde fått, som vi brukte mot når vi slåss mot demonen, de var jo geniale. Ja. Skal vi bare finne veien her. Er det sånn at vi faktisk må se på kartet for å finne veien? Nei. Ok, vi skal opp her. Her ble det litt mørkt. Shit. Da har vi et eller annet. Vesnoppe. Det er vel de her speiderdyra, eller hva vi de kalte seg. Her har vi campen. Han kom ikke seg ut av campen, han. Kom da. Kom, så flink. Jeg trodde vi oppgraderte. Jo, vi kan ha 30 nå. Fikk han. Easy shot. Shit, hvor mye liv han tok av meg. Holy shit, hvor mye liv han tok av meg. Han tok ekstremt mye liv. Ok, vi har liv her. Hva kan ha skjedd med han? Undersøk området med fokusen din. Ok. Hvor mer er det? Ok, vi fant noen spor. Kul tre aske, nylig slukket. Ok, så vi kan bruke den her til å finne spor. Alright. Aha, genialt. Whose knife is this? Did someone attack Brom with it? Kom, får vi se sånn ut. Looks like more blood leading away from here. Okay, det var litt kult da, at vi faktisk kunne gjøre det. Skal vi se. Men jeg har helst ikke lyst til å møte på noen sånn dyr her nå, for da kommer vi til å dø. Vi har nesten ikke liv. Håp, vi burde ha... Jeg bare prøver å spise kjøtt, for eksempel. Jeg tror ikke det går. Jeg hadde nok fått alternativer for det for lenge siden. Did someone bring the blood to the camp? The trail of blood ends here. But whoever left it must have also left tracks. Har de tatt med seg en bøtte med blod? Tenk at det er hoskjæringen som bare kødder med oss da. Da ler jeg. Ok, har vi over med loot. Uh,
ikke lyst til å møte på deg nå. Gå innover her. Nå skal jeg bare se om vi klarer å lokke de her. Oi, det var mange. Opps. Det er ganske mange her. De har liksom ikke noe spesielt i... afraid for heller det da. Ikke så lett å treffe de i munnen. Veldig bra. Vi er nødt til å ha liv her. Se. Jeg lurer på hva de der er spole 6%. Det har jeg ikke satt meg helt inn i hva det er for noe. Det virker som noen modification vi kan sette på våpen eller noe sånt. Men jeg er ikke sikker. Men det synes jeg de... Det er jo ting som vi tar opp for dyra, ikke sant? Så vi kan ikke bruke det på oss. Men jeg begynner faktisk å ha en liten mistanke om at vi kan i fremtiden nå kontrollere noen sånne dyr. Så det kan være noe der. Jeg er ikke sikker. Så vi får bare samle det på det, eventuelt selge det. Vi blir sikkert lært til det etter hvert. Shit, det har vært et langt mission. Dette bør vi få mye, mye bra for, sånn. Tilbake her. That's twisted. I wonder if the blood from Ithram did this. Why does he want people to think he's dead? And why desecrate the shrine? Ja, det er det jeg tror. Han har gjort det her for at vi skal tro han er død. Ok, vi må... Vi går videre denne veien her. Kom igjen. Jeg tok bra damage der altså. Det gikk fint. Det gikk fint. Det var enda flere. Her ligger det en som er død. Looks like it was a watcher. Whoever I'm following made short work of it. Nå var en rev borte også. Gikk jeg med litt vill her nå, eller hvordan er det her? Skal du se på den? Ja, det kan du si.
Ikke gjør noe sikkert jeg dør nå, vær så snill. Hvor blir han av? Ok, de er ganske dumme her. Ok, de var ikke så dumme likevel. Shit, jeg drepte meg. Pokker også! Jeg ble faktisk skikkelig sur, så jeg må gå hele veien igjen nå. For nå har jeg gått ganske langt og letet etter han av duden som forsvinner. Jeg skulle aldri takke ja til det oppdraget i hele tatt, men vi får bare fullføre det, for nå har vi begynt på det. Ah, genialt! Spillet har virkelig lært. Her er det blitt gjort arbeid, altså. Perfekt spåning. Jeg skal ikke si noe mer. Jeg er imponert. Tenk at de har tenkt på det. Tenk at de har tenkt at jeg kom til å bli irritert der, hvis jeg måtte gå hele veien på nytt. Men det er greit. Skal se, må vi... Må vi snakke med den her? Eller snakke med den her utforskeren på nytt, det må vi ikke. Så vi skal følge sporet her. Vi kan prøve å være litt stille. Det er ikke nødvendig å drepe alle de her, tror jeg. Ok, vi må strepe det likevel. Kom her med deg, din teiting. De tåler såpass lite at det er... Det er det hoppet de er som tar litt liv. Men det er det egneste. Shit, se hva det forandrer seg her fra natt i dag. Det er skikkelig kult, altså. Holy shit. Ok, vi går videre. Jeg tror vi er ganske nærmt nå. Han er helt sikkert bare late som han har tatt liv av seg. Noen måtte disse supplier. Brom var en utkast for en lang tid. Hvorfor tar food og gear nå? Ja, det kan du si. Enda lenger. Ok, det var unødvendig. Let's go! Det blir et langt mission det her, folkens. Han har nok et eller annet på gangen her. Han kommer til å, hvis jeg virkelig finner han, så kommer han til å lure på hvordan jeg har vært klart å finne han. Jeg vil, jeg vil kjøre meg selv. Jeg vil kjøre meg selv før jeg hører henne. Hva? Hva er det han holder på med? Dude? Jeg vil, jeg vil kjøre meg selv. Jeg vil kjøre meg selv før jeg hører henne. Du er ikke en spirit. Hva vil du? Jeg vil at du skal gå fra den, Brom. Nei. Lær meg alene. Kan du ikke se at jeg trenger tid til å tenke? Hvordan skal jeg tenke når alle er skjønner på meg? So many voices to listen to. It must make your head hurt. I promise my voice will be soft and soothing. A soft voice, like Alara's. It's been so long. Years. Yes. Yes, I will listen. That's better. Now tell me, what's troubling you? Spirits of the forgotten. Souls cursed by the All-Mother. Their voices never let me be. They want me to do things, hurt people. If I go back to the Nora, they might make me hurt Alara. And I'll kill myself before I let that happen. Do you have to listen to the spirits, Brom? They're speaking to me right now. Always with me. They take care of me, keep me company, help me, except when they scream. Like when that hunter knocked me down,
Crush his skull with the rock, they said. And I did. Brom. You're alive. Oh, Mother be praised. I'm sorry I followed you, but I had to make sure he was all right. No, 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 no. Please, sister, I can't protect you. I need no protection from you, Brom. He fears these spirits that he hears will turn him against you. Unless your voice can quiet them? Yes, just as it was before. He only ever hurt someone once, and it was provoked. I don't want to hurt you. But the Forgotten, their whispers, they fill my head with screams. Brom isn't ready to return to the Nora. But I don't think he'll hurt you, Alara. There's a place where I can stay. A cave on All Mother Mountain. I suppose you could visit me there, so long as I'm strong. You will be, Brom. I'll help you. Thank you, Aloy. I'll take care of him now. May you walk in All Mother's eternal memory, and may the Forgotten leave you be. Ikke verst. Ikke verst. Da løste vi et stort verdensproblem. Ikke sant? Ok. Vi fikk en del XP. Vi fikk også en belønnelseboks. Den skal vi ikke åpne nå. Men ja, det var rett og slett side mission. Så greit. Det er kult at de har lagt inn sånne ting. Nå blir denne episoden her litt lang, så vi skal ta og være veldig raske og avslutte. Jeg vil egentlig bare si tusen hjertelig takk for at dere så på episoden. Fortsett å like og kommentere, så kommer det mer Horizon Zero Dawn. Ha det bra, folkens.